festivalen i dag. Og det var helt fantastisk. De er så dyktige. Mange... Det er sterke inntrykk. Det er artig. Ja, jeg var kjempeimponert over de ungdommene. Jeg er så glad for å se hele, nesten hele verden her i Oslo Opera. Og det var de ungdommene, de er ja, dyktige. Så på hvilken måte tror du at slike arrangementer skaper et bedre mangfold i verden? I verden, jeg vet ikke om, hva man skal si om i verden, men i hvert fall er jeg helt sikker på at i vårt eget nærmiljø så er det kjempeviktig å bli kjent med hverandre. Fordi at hvis vi gjør det, så bryter vi disse usynlige veggene oss imellom. Det tror jeg er viktigst ved slike festivaler som er. Har du noe lenger? Ja, dette er altså, en festival som er veldig inkluderende, og du ser bare ungdommene. De klarer å samarbeide på scenen tross landegrenser og tross kulturforskjeller, så står de der på scenen og samarbeider. Fantastisk!